Det har nu tatt en 8 år for Alt på plass. Alle ansatte i Midt-Tromsø-museet har gjort en kjempejobb her. Vi har faktisk bygd dette her veldig selv, og vi har brukt regionale krefter i forhold til digitale løsninger. Så dette her da en Midt-Troms-produksjon. Dette er jo et museum hvor ungene får ta del i museumsopplevelsen og faktisk leke med det de har rundt seg. Så det er jo et veldig aktivt museum. Det er jo en storslått nyhet og noe helt nytt, tenker vi. Et museum som er tilpasset for barn, men som handler om vår kulturhistorie og vårt nærmiljø. Så vi tenker jo at vi er et barnmuseum fordi at vi er til for barn. Unge lærer jo best gjennom lek, og det er jo det vi tenker vi tilbyr her i barnmuseet. Her kan de få leke, være i omgivelsene, ta del i dem. Det er tilpasset på barns utforming, på barns nivå. Jeg synes det er veldig fint at vi kan gi et lokalt tilbud. At det er her vi starter. Vi tar tak i vår egen historie og vår egen identitet. Og prøver å formidle den på en ny og spennende måte. Særlig overfor ungene da. Barnemuseum er da ikke bare for barn. Det er også et veldig fint sted for voksne å lære også. Fordi tror det eller ei, så lærer vi alle sammen best når vi leker.